tilbake etter en liten barbecue. Nå sitter vi i bilen og skal kjøre tilbake til Brunos-familien, for hun kan ikke bo sammen med meg og Paul siden de med bor hos, de har hund, og det tåler ikke hun, ikke det heller, så... Filmøk! Ja, jeg må bare forklare. Så i hvert fall så er vi på vei tilbake der i den koselige bilen og kjørt på musikk. Så er vi klar. Polly, har du noe å si? Jeg kan se at han er awesome! Fantastisk! Vi savner alle som var med du sa. Det er vennene våre. Og vi avslutter denne her med denne vakre, litt sånn småirriterende sangen. Og så så jeg at det er fantastisk at folk følger med på denne bloggen din hele Han fortsetter følge med. Prøver å få lagt ut ting når vi er på Lake Champion. Vi prøver å oppdatere så mye som mulig. Nå må vi... Ha det, Norge! Så må vi lage enda en film senere, tror jeg.